alle sammen, og hjertelig velkommen tilbake til min kanal. Mitt navn er Fredrik M. Norovin, og velkommen tilbake til Fortnite Save the World. En serie som dere digger, og det blir jeg utrolig glad for å se. I dag så tilbake, vi har en new quest, og det er slett å oppgradere basen vår. Vi skal da gå over til Shell Defense 4, som da begynner å bli veldig høyt. Så det her satte å bli kjempespennende. Vi tar bare og kjører på, og så ser vi hvordan det er, sant du går. Så nå er det jo en liten stund siden jeg aktiverte Heim Stormskjoldet i første episode av Fortnite Save the World-serien min. Og det har skjedd en god del ting siden sist gang. Jeg har oppgradert den hele 3 ganger. Sånn her ser da basen ut nå, med en stor blikkboks egentlig, som dere ser. Place an amplifier and open platform. Jeg har ingen anelse på hva en amplifier er egentlig i det hele tatt. Jeg fikk ikke med meg hva han her botten sa i det hele tatt heller. Det er vel ikke noe sånn her. Nei, det er vel ikke det. Så Stormskjold skal vi se her nå. Vi skal ta og dobbeltsjekke. Her har vi i alle fall. Her har skjedd et eller annet. Her er det tydeligvis ødelagt. Jeg aner ikke hvorfor. Men hvis jeg tenker litt logisk da, så føler jeg en amplifier er den her blåe tingen her som er... som er borte her. Så jeg tenker jeg kan ta og starte med den her. Ta og gjør sånn her, så kommer jeg litt veien fortere frem i alle fall. Er det her som er en amplifier, eller? Er det? Det var det. Herlig. Activate Storm Shield to defend. Og det her er også noe vi skal... Ja, ok. Nå skjønner jeg det. Ja, den er grei. Så vi har et stort stormskjold som er her i midten. Og så har vi sånne små amplifiers som dere ser her, som fortsatt utvider. Litt annet, ja. Så du har en stor boble, eller stor cirkel rundt, og så har du sånne små amplifiers, som har laget sånne små andre bobler også. Med skjold, da, så det sånn på en måte er det her, da. Så det her er amplifier A, ok. Da må vi garantert ta og beskytte amplifieren, det regner jeg med. Skal vi se. Så da bare lager jeg en liten base her også. Skal vi se her nå, kan ta og lage en liten dør her. Så skulle jeg gjerne ha litt mer materiale, egentlig. Det skulle jeg tenkt på, men det går fint. Her går vi ikke annet, gjør sånn her, hvis jeg tar og gjør sånn som her da. Går det eller? Det går heller ikke, for det står i samsvannet her ute der. Det gjør det nok sikkert. Ok, men en ting som jeg kan lage da, jeg kan ta og lage en sånn her. Bare at det må være den veien. Skal vi se, kan jeg kanskje gjøre litt om på den. Hvis jeg tar og gjør sånn, og så dit. Nei, hva kan det bli da? Det blir... sånn. Da, vet du. Det var akkurat sånn jeg ville ha den. Kjempebra. Og så, i stedet for å lage en vegg, så kan jeg ta lage en liten vegg. Nei, vi lager en vegg. Det står den bedre ut. Venn å påstå å si. Og så lager vi en oppgang. Ok, nydelig. Kjempebra. Så da må vi ta, og det er vel ikke den her vi skal ta og aktivere, regner jeg med. Det er vel ikke den her, for det er jo stormskjoldet som skal aktiveres. Ja, ok. Yes, vi får se på hvordan det her kommer til å gå. Vi får bare ta og se på mappet på hvordan det her er. Da tar vi spring til stormskjoldet, og så tar vi aktivere og begynner det her. There, alright. Let's go. Send request for next defense. Ja, ok, du kan gjøre det. Da i alle fall tar vi og søker for hjelp i totalt minutt her. Men det er en ting som jeg vet jeg skulle hatt, og det er nemlig en defender. For siste gang jeg gjorde et sånt her oppdrag, så hadde jeg en defender som sto på toppen, på grunn av den her. Og på en eller annen grunn, så er faktisk den der ikke ødelagt. Defenders våpen. Ok, jeg har nesten ikke det våpenet. Skal vi se om jeg har tatt laget våpen til en. Til ja. Skal vi se. Sånn. Crafting blast powder. Crafting blast powder. Crafting copper breacher, som er da våpenet. Veldig mye avansert greier, ass. Jeg skjønner ikke så veldig mye av, heller. Ok, der. Epic, Jill. Du har sikkert jobbet i Epic Games, så sikkert derfor. Ammo count. Det er viktig at du har noe ammunisjon hit, da. Du får maks, du. Gjør det, og så tar jeg laget mer. Eller kanskje det går ikke, da. Sånn. Nei. 200 er ikke nok, da. 200 er god kok, ikke sant? Sånn. Confirm. Hei, ha da. Hei! Search for... det er derfor du searcher for hjelp, ja, på grunn av at noen andre kan hjelpe meg. Aha! Skal vi se her nå? Ok, det er jo greit. Så lenge du ikke ødelegger basen min og er på å tulle, så går det egentlig ganske bra, tenker jeg. Forhåpentligvis så gjør den ikke det. Nydelig. Enda større base. Shit, ass. From the south, som vi sier. La oss ta oss turen inn. Og her kommer sommeren fra, vet du.
Oi, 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 har vi boss? Har vi boss? Shit, har vi boss? Dette er en smasher. No walls is safe. Å, fy flate. Oh, Jesus Christ. Ja, ja. Ja, ja. Hvor har vi smasherne? Den har vi her. Bam, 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 bam. Ok, var ikke så veldig sterkt den her også. Tålte ikke så veldig masse. Se en ting som jeg ser her nå, at jeg må jo ha noen defenses her. Det må jeg. Eller faktisk så tror jeg kan ta hånda på hjertet med å si at det kommer til å gå bra. Våpenene mine er ganske bra og skader veldig masse, så jeg tror ikke jeg skal ha noe stort problem egentlig med det. Ok, så han kan ikke bygge eller gjøre noe annet. Ok, jeg må i hvert fall tillate han til å gjøre det hvis han skal gjøre det. Ok, ja, men det er ganske bra at han ikke ødelegger basen min eller på bare å tulle. Det er faktisk ganske fint. Det er ganske kjekt. Du er en skar, du kompis. Jeg har vel en skar. Åh, her var mer ammunisjon. La oss ta og crafte det. Her, vet du. Her er faktisk også hunting rifle, som er i... Oi, enda en! Herlig! Oi, så artig. Så morsomt at flere folk kommer. Det er jo kult, da. Det er tøft. Så, men hva skal jeg si? Jo, det her i alle fall, det her er hunting rifle, som er i... Som er i CD World. Som er kjent i alle fall da, fra Fortnite Battle Royale. Og 5, 4, 3, i alle dager. Nei, jeg går jo helt loko inn i denne fyren her. Eyyy! Og så er wave 2 av 4. Nå starter det snart. Så godt altså, så kult at jeg får hjelp. Det er kult. Så da ser jeg også på mappet her at vest er derifra. Hei, mappet begynner å bli stort, ass. Nice. 6½ hours later. Så nå har vi faktisk 4 stykker som er på Defender-basen min. Det er utrolig artig. Det som er så kult med det her er at du kan jo få med deg alle dine kompiser. Du kan jo få med alle dine venner på det her. Og være med, hjelpe og beskytte hverandres baser. Så det her er jo et ganske sosialt spill. Skal vi se, det her er jo egentlig på en shotgun. Men skal vi se hvor langt kan jeg skyte, da? Ok, den skal ikke så veldig langt på avstand, men den skal være litt rann, da. Hvor er den som er? Hvor er zombien han? Hvor er zombien han? Gi meg litt den utfordringen, han der går jo crazy, han der går helt loko. Spis skolen mine, kompis. Spis dem, da. Spis skolen mine. 403, det er seriøst mye å skade, ass. Det er... Det skader mye, for å si det sånn. Kabam! Hey, eliminated! Wave 3 av 4. Jente. Nå har vi en fra vest. Det er oppi der. Gangen her. Ok, så spennende. Så nice. Jeg liker å spille her bare mer og mer, egentlig. Dette er et fantastisk morsomt spill. Jeg digger det. Skal vi se, jeg må fjerne det der, da. Hæ? Og fjerne det. Ok, nå skal jeg være med fighten. Han her går jo helt crazy, han her fyren her. Han her tror jeg har fightet zombies før. For å si det sånn. Så jeg blir med denne fighten her også. No! God, please, no! No! Prøv å ta så mange zombies som jeg klarer. Du er som du er, kompis. Herlig, altså. Det er godt å være liksom både din egen kompis her, da. Både jeg vet at det er liksom både kompisene mine. Men dette er fellesspillet, da. Vi er i alle fall lock. Vi får platinum i combat badge, som er... Kjempebra. Kabam, kabam, kabam. Det er seriøst full kaos her, altså. Bare kom hit, kompis. Bare kom hit. Bare kom liksom i zonen til Nordavien her. Ta det her lett ut. Bam, 500 for tass, det er mye. Dere kan ikke stå der jeg er på skyt da, hæ? Du kan ikke gjøre det. Bare knuse den, du bare knuse den, bare bam! Snakkes da, kompis, hæ? Vi snakkes da. Se som han er dominere. Helt sjukt.
Jeg har aldri sett maken på en som har dominert zombie, ass. Så gære som han er, ass. Han bare knuser dem. Han skjær gjennom zombieen, eller husk, som det skulle ha vært smør. Og bam! Alle sammen, get away. Han har ikke vært, liksom. Og så er det siste waven. The last one. Den kan ikke bygge eller noe, så den får ikke gjort så mye stort. Jeg føler meg egentlig så slem. Vi ser noe sammen med herifra. Fire, det er helt sjukt, altså. Det er helt sjukt. Jeg har liksom ikke ord. Herregud. Se hvor mye fyrverkeri som han tar med seg. Hæ? Dette er jo galskap, dette er galskap. Så morsomt, herregud, så artig. Så kult. Nå skal vi se nå. Det kommer sikkert noen zombie herifra også. Det var akkurat det jeg trodde, ja. Dette har blitt den nye favorittrifla mi, ass. Helt sinnssykt. Den her, hva heter den da? Den heter Breacher. Nei, det er ute etter den her. Som heter Slug Gun. Det har blitt min nye favorittvåpen. Den er syk, ass. Det er liksom one shot, one kill, nesten er på hvert eneste skudd. Hei. Jeg liker ikke den byen, ass. Den byen er rastlig. Vi har 20 zombier igjen nå. Og så er vi ferdig med det her. Da har vi tatt alle sammen. Bam, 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 bam. Åh, jeg hater de her små, lille zombie-duoen her, altså. Det er huskbabyene, eller hva man kalles. De er ekkel. Bak deg, kompis. Bak deg. Yes! Woohoo! Herlig! Nydelig! Det klarte vi. Tusen takk, gutta. Tusen takk, jeg har tatt skryt hjem, ass. Åh, men hva er det for litt av nyggelig da, hæ? Det er veldig viktig. Og nå er jeg kjempehattig for at vi klarte å utføre, eller klarte oppdraget her i alle fall. Med selvfølgelig også veldig god hjelp fra noen tilfellige folk. Vi får mini reward llama, som vi skal ta og åpne noen, tenkte jeg. Quest complete. You killed it out there, thank you. Vi fikk 100 V-bucks, som vi kan ta og bruke på battle royale. Vi fikk skill point. Kjempebra. Så skal vi se, vi skal gå på loot her nå. Her er vi 3 stykker, vi claimer 3. Bam! En liten binata. Bare spole frem. Det er litt sånn. Og så minirama. Det er helt ok. Det er helt brukbart. Men ellers er det liksom sånn. Det er ikke så veldig stort egentlig. Du får ganske mye dårlige ting i det. Men det er greit. Så men vi har 2 stykker på upgrade lama. 2 stykker her nå. Vi skal ta og... Skal vi se. Ta og claim igjen. Kabam! Og så tar vi den siste. Skal vi se om vi får noe spennende her nå. Oi! Oi! Silver! Ok, ble ikke gul. Ble ikke gul. Ble dessverre ikke det. Det er spennende da. Det var veldig kult. Veldig artig. Jeg fikk masse gemmatics. Ting som jeg har masse ting av fra før jeg var. Vi fikk... Åh, vi fikk faktisk en Defender også. Nei, Survivor fikk vi. Herlig, en... Episk, en epic survivor. Nydelig, så artig, så fett altså, så kult. Så da vil jeg egentlig si tusen hjertelig takk for at du så på denne episoden her av Fortnite. Se det vel, jeg håper vi kunne likte den. Hvis du gjorde det, så gjerne legge en stor tommel opp, gjerne å kommentere i kommentarfeltet, og så gjerne abonner på kanalen hvis ikke jeg har gjort det før, og så snakkes vi til en senere ledning. Så bra en fin dag videre. Ha bra.